En av fordelene med å sitte hjemme stort sett hele dagen, det er at man kan benytte anledningen til å lære seg noe man ikke kan fra før. Og en av de tingene, det er for min del å bake brød. Og jeg har funnet en oppskrift som gir helt fantastisk bra brød, helt på høyde med de aller beste bakeriene. Det er veldig lett, du kan gjøre det hjemme. Det krever ikke noe særlig elting, det krever ikke noe særlig kunnskaper, og stort sett hvem som helst kan gjøre det. Å bake dette brødet, det er en 3-dags prosess. Det er mye ventetid, lite arbeid, men resultatet blir helt fantastisk. Det vi begynner med, det er å skålle frø. Man tar en skål. Neste skritt, det er at man veier opp 4 ingredienser. Det ene er valnøtter, det andre er solsikkekjerner, det tredje er linfrø, det fjerde er hel rug. Jeg tar 66 gram av hver av disse ingrediensene. Altså 66 gram solsikkekjerner, 66 gram hel rug, 66 gram med linfrø, 66 gram med valnøtter. Neste skritt, det er å helle over 330 gram med kokende vann. Sånn. Deretter så er det bare å røre rundt, som dette. Sånn. Sett på et lokk. Og så skal dette her stå frem til morgen, omtrent på samme tid. Så lite arbeid, mye venting. Steg 1 i prosessen. Neste trinn, det er å sette deigen. Da er vi oppe på dag 2. Nå har de skålde frøene, nå har de ligget og godgjort seg det siste døgnet. Det vi skal gjøre nå, det er å sette deigen. Først 880 gram med kaldt vann. Det neste jeg gjør er å ta 2 typer mel. Her har jeg 925 gram med finmalt spelt. 220 gram med sammalt spelt. Og jeg har 130 gram med havregryn. 26 gram med salt. Og så er det bare å helle over de skålde frøene som har ligget og godgjort seg siden i går. Og så. Nå er nemlig trikset å ikke ha for mye gjær. Fordi denne deigen, den skal langtidsheve, og effekten man oppnår av det, er at man får et mye saftigere og mye deiligere brød. 4 gram tørrgjær, det er tilstrekkelig. Sånn. Og så er det egentlig bare å røre dette sammen. Her kan man selvfølgelig bruke en kjøkkenmaskin, men jeg er litt glad i å gjøre dette her manuelt. Man får en ganske løs deig, og det er også hensikten, sånn at denne deigen skal bare helles opp i brødformene når den er ferdig hevet. Når jeg er ferdig med dette her, så skal deigen stå til heving, gjerne kjøleskapet, i ca. 24 timer. Så neste skritt, det er å steke brød. Nå har deigen stått til heving i ca. 24 timer, har hevet veldig fint, så det som gjenstår nå, det siste tappet, det er nemlig å steke brødene. Fordi jeg har hatt relativt lite gjær i deigen, så betyr det at jern har ikke nå lenger noen mer sukkerstoffer å jobbe med. Så for å få deigen til å heve de siste centimeterne når det legges over i disse formene, så trenger vi å tilsette litt sukker. Og det jeg gjør da, er at jeg tar ørlite grann med lønnesirup, tilfører rett og slett litt sukker i deigen. Og så skal dette settes til heving et sted mellom 1 og 2 timer. Og nå er det viktig at når deigen har hevet omtrent til dobbelt størrelse, så skal det inn i ovnen. Da var jobben gjort. 3 dager, ikke veldig mye jobb. Ok, en del venting, men resultatet, et helt fantastisk brød. Så det jeg skal kose meg med nå er nybakt brød, litt mer rismør, og så er kvelden redda.